Ta her Bengt Are, mannen som har bodd ute i Villmarka i 6 år. Vi skal henge med han en hel dag og lære mer om livet i naturen, se hvordan han bor, og teste hans absurde livsstil. Hvordan får han egentlig mat? Hvordan søver han? Og er han ikke ensom? Her skal vi få svar på i dag, så følg med. Nå 7:30 på morgenen. Vi har kommet oss til Hattfjelldal. I dag skal vi endelig møte Bengt Are. Han har sendt oss et par koordinater. Vi spurte han i går om han brukte Google Maps. Det sa han at han aldri har brukt før. Han bruker vanligvis kun kart. Og vi kjørte jo 10,5 timer for å komme hit, så det er veldig dumt nå hvis det blir vanskelig å finne den. Jeg har vært veldig nysgjerrig på hva han trenger der oppe, så han sendte meg en melding med ting han ville at vi skulle ha med. Vi har en powerbank, det er mening. Ellers øl til bål om kvelden. Så han er veldig klar for å feste i kveldene. Så jeg vet ikke hvordan type vi skal møte, men det blir spennende. Vi befinner oss jo midt ute i intet i Nord-Norge. Jeg har fått beskjed om å kle på meg, det er jo iskaldt her. I dag så blir det dobbelt lag med ull, både stillongs og genser. Vi har med oss den største slalomjakka du har sett, utebukse og fete tursko. Så er det bare å kle på seg. Øl skal han selvfølgelig ha. Pakke grillpølse. Har du fått med at det bor en fyr i skauen av kors? Du bodde ute i 6 år? I 6 år. I 6 år, ute i naturen? Det er ingen her lokale som har hørt om ham? Nei, det er som jeg vet om i hvert fall. Han burde jo betale skatt, det da, egentlig. Selv om kassedama ikke visste hvem han var, så har Bengt Are virkelig gjort seg til kjenne. Det finnes utallige nyhetsartikler om prosjektet hans, og til og med et eget program med navnet 2000 dager ute. Men ingen har hittil fått en så eksklusiv tilgang inn i livet hans som dere vil se her i dag. Men først så måtte vi finne han. Velkommen til mobilsvar fra Hvis han ikke svarer nå, vi har kjørt 10,5 timer hit, jeg har ikke peiling på hvor i naturen her han er. Vi har jo fått tilsendt koordinatene her å gå etter. Jeg tror vi har parkert det riktig. Koordinater, det sier meg ingenting, jeg har aldri brukt det før. Vet du sånn cirka hvor vi burde gå an for å komme oss opp til det vattnet der? Jaha, ja. Det er ikke det da. Det var ikke noe hjelp å få, så vi måtte bare begynne å gå. Nå er det jo ingen sti heller. Vi har gått hele veien fra den fjøsen opp der. Og så begynner vi å mistenke da, at vi ser vattnet hvor Bengt Are helt er. Oi sann, der er noe som går av. Det er en gjeng ulver, eller? Der ja! Oi sann! Der har vi Villmarkens vann, Vinkenes. Det som er vanskelig nå er at han står der, mens vi har en elv mellom oss. Hvordan får vi krysse her da? Skal vi gå over? Ja, sier han vi skal gå over. Har dere bare sånne små sko? Det er de høyeste skoene jeg har. Men jeg kan bære dere over. Du kan bære oss over. Hei! Veldig hyggelig. Bengt Are. Oliver, veldig hyggelig. Alle får en klem. Bengt Are. Hyggelig, hyggelig. Her er ditt hjem. Her er mitt hjem. Eller er du skattefritt? Ja, det er jo fordi jeg ikke har noen inntekt. Ja, sant. Ja. Du er under grensa, så du slipper å betale skatt. Jeg tjener ikke noe penger. Tjuvtrikset jeg skal vise dere. Jeg er ferdig å valse rundt i Crocs. Hva i all verden? Kjøp dere vanntettsokker. Her er helt vanntett, så er det 3 lag med ullsokker inni. ja. Kjempebehagelig å gå i sånn når du er bare sånn korte turer. Når jeg bærer tung sekk og går langt, så har jeg ordentlig fjellsko. Det er ikke Crocs hele veien, nei. Nei. Du har ikke beveget deg fra... Jeg har 10 mil cirka i året i Crocs da. Helvete. I all verden. Anna! Oi, det er rått, ass. Har du en plan til oss her? Hva er planen? Planen er bestandig når du er ute hele tiden, det er at den blir litt til underveis, men jeg ser jo det at jeg tror det første vi skal gjøre er at vi skal kjøre et kjapt kartkurs til dere. Vi endte jo opp med å gå Det- skikkelig omvei. Det er egentlig bare en halvtime å gå hit. Vi har brukt litt over en time i hvert fall. Ellers så har jeg trekt garn, og det var egentlig bra, for det var ingen fisk i garnene. Så slipp unna fiskespisinga i dag. I helvete dette her er. Ja. Her er det pølse og brød og... Og så skal vi nå fylle litt bål, og så må vi, min kjære far kommer på proviantering, så vi må bære litt utstyr i dag. Tenk at vi starter med det. Du kan vise oss hvordan du bor. Jeg har jo levd sånn som det her da, som en nomade i Norge. Har du fått med deg hvem som vant valget, liksom? Ja, det er Vatnisson der, det er jo et sirkus uten like. Sirkus Var det Elias. derfor du flyttet ut og bare for å slippe politikk? Nei, og... det er jævla viktig å få med seg. Jeg flyttet ikke ut på grunn av jeg har noen nag eller noe til samfunnet, overhodet ikke. Jeg flyttet ut fordi at det her som er livet mitt, det her jeg trives, det her jeg har det bra. Nei, men det jeg er klarer ingenting med Jonas Gahr Støre å gjøre, eller Erna Solberg. Det er bare underholdning til meg som er på tur. Ja. Friluftsloven så er det ikke lov til å legge noe mer enn en uke, egentlig. Så er jeg nær sivilisasjon, eller i et naturreservat, et nasjonalpark, så er det 2 dager. Så må du bevege deg videre. Ja. Du beveger deg konstant hele tiden. Gjør egentlig det. Hva er planen din å bevege deg lenger og lenger nordover? 11. februar, der har jeg vært på tur i 6 år. Så da kommer jeg tilbake til den plassen der jeg startet da, attmed Levanger. Men det betyr også at da flytter du faktisk. Nei.
Ut av naturen. Nei, jeg gjør ikke det sånn ordentlig, nei. Men jeg må ordne opp i en del utstyr, og jeg har jo ikke noen penger, vet du, som jeg sier, så jeg må prøve å se om ikke jeg får finansiert videre prosjekter. Jeg har jo mange turprosjekter. Hva med å komme seg inn i et hus da, med peis og... Det er 2 små trelavvoer jeg har satt meg på Furukålen, som jeg gjorde da før jeg dro. Det er ovn inn der av vedovnen, ja, men det er ikke noe peis, nei. Seng og madrass Nei, seng, jeg søver ikke noe godt i seng. Ikke sant? Nå er vi guttene boys. Hvor mange sa det var 11 hunder? Nå er det 11, ja. 6 kvalper, så er det 3 uker. Så har jeg 5 andre voksne. Det er jo veldig sånn fysiske hunder da, så de hopper opp og... Så er du redd for klærne dine, så vær forsiktig. Det er alle i bånd da. Mine hunder skal bestandig være i bånd, for det er sånn jaktinstinkt på dem. Jaktinstinkt på folk fra Oslo. Det er jo det sinnssykt. Hals på dem først litt grann. Ja, det skal jeg. For da roer de seg. Av nysgjerrighet, har det skjedd? Har du møtt på noe rare folk, eller? Folk som har for oss snirkla, ja. Dyr er ikke noe problem. Så folk er nysgjerrige og kommer bort og titter og... Ja, ikke alle som er bare nysgjerrige heller. Det er ikke bare snille folk i Norge, for å si det sånn. Det er nok mange som ser på meg som en slags inntrenger, som er på deres område. Så selv om vi har friluftsloven i Norge, og den står veldig sterkt, så er det nok mange som... Det er ikke alle som liker sånne som meg, da, som ferdes fritt. Men tenk over det i 2025, at vi trenger en lov for at vi skal ferdes fritt. Det er helt rart for meg at noen er i trærne og fisken og dyrene og... Nå er vi i oktober, det begynner å bli kaldt ute. Begynner du å bli stresset da, eller er det helt... Det er ikke noe stress for meg i hele tatt. Jeg gleder meg jo til det blir vinter. Jeg liker vinteren best. Det er lett å forflytte seg, det er vann overalt. Altså, du kan bare tine litt snø, så har du vann. Da er vi da under... Dette kaller jo vi på fagspråket en tarp. Det er jo en litt avansert presenning. Jeg må jo være ærlig. Jeg har det i nakken. Det er et par våpen der. Ja, jeg legger jo som oftest i jaktterrenget. Det er at du må bestandig gå ut fra at våpenet er ladd. Veldig enkelt. Det skal du egentlig uansett. Så uansett når du tar et våpen, så skal du behandle det som om det er ladd. Og det her er da en shotgun. Det er pophagle. Pophagle, ja. Men dere har jo fått tilnavnet Omveigjengen da, og da er det første vi skal se på, det er jo bare helt kjapt kart. For du reagerte veldig på kartkunnskapene her. På telefon så får du bare det området her. Ja, her kan men her kan du se hele området. Nå skal jeg imponere. For eksempel hvis du skal se etter et fjell, da har du et fjell her, og til nærmere de strekene er hverandre, til brattere er det. Helt riktig. Helt riktig. De strekene som går oppover, de peker bestandig mot nord. Er det dårlig av å avbryte og si til Tor at de kan det? Ja, men jeg skal ta det kjapt lell. Målestokk 1 til 50 000. Det betyr jo at det er da 1000... Oi, nå spurte du vanskelig akkurat. Den matematikken er ikke like 1 centimeter på kartet er 50 000 centimeter i terrenget. Må du noen gang vaske det? Nei. Du gjør ikke det? Nei, det er farlig å vaske seg når du får sånn som meg. Hvis det har vært en tropp i militæret for eksempel, så har hygiene kommet til å være veldig, veldig viktig. Fordi når du er i en sånn gruppe tett på hverandre, så får du litt annen bakterieflora. Men kroppen er et økologisk system. Jeg blir jo ikke syk heller, vet du. Jeg blir ikke ordentlig syk. Jeg har jo fått meg kjæreste. Når hun var inn sist, så var hun syk når hun kom. Og du ble ikke smittet? Jeg fikk litt grann, bitte litt. Jeg ble ikke syk, nei. Jeg ble bare at jeg ble litt sår i halsen. Nå sa du jo egentlig noe helt utrolig, for du har kjæreste. Ja, jeg har fått meg kjæreste på turen, jeg tror det eller ei. På turen? Ja. Hvordan er det mulig? Nei, det er ikke Tinder, for å si det sånn. Det er en dame som førte meg egentlig fra starten av sånn på sosiale medier, og som har kommentert innimellom, og så har vi sendt noen meldinger innimellom. Hun var egentlig litt fan da, av ja, hun syns prosjektet var kult da. Så ja, hadde vi nå pratet så mye da, at jeg sa jo da at du kan jo komme på besøk hvis du har lyst. Og det er flere damer som egentlig har sendt forespørsel og lurt på om de kunne komme på besøk, men hver gang jeg satt pila på kartet, her er jeg, det er bare å komme, så det har ikke jeg hørt noe mer. Nei, det gir dem opp, ja. Ja, riktig. Så det er et par damer som har tilbudt seg å komme opp her i skauen, altså. Det har vært noen få forespørsler. Men hos Sissel da, hun kom jo til Divedalen og var med 14 dager da, i Indre Troms, litt sånn hard tur. Fikk kjørt seg skikkelig, og da var det jo litt match. For da blir man jo enten skremt bort, eller så blir man ikke. Helt riktig. I hvert fall sånn hvis du tenker intimt da, blir du skremt av meg med en gang, i og med at som du sier, jeg er jo ikke bekken og bader hver dag, for å si det sånn. Det er klærne mine som lukter verst. Men det er klart, når det er varmt, jeg svetter mye og går langt, og på sommeren og sånn, så lukter jo jeg jo innimellom. Det er mulig å få på høsten i naturen nå. Ja, absolutt. Du kan snakke med dem som bruker DNT som sjekkeområde. Det er vel skikkelig hot, har jeg hørt.
Og på innsida her nå så er det kvalper. Ok, da er vi på innsida av hjemmet ditt her leiligheten. Det er sånn det bruker å være i forteltet mitt, egentlig. Ja, for her bak så er det for det meste bare mat og utstyr. Ja, og hunder. Søv sammen med alle hundene om natta. Oi, sann, her har vi dem, ja. Se hvor beskyttende hun er. Så fin. Her han er svart, han heter for Ravn. Og så har du en her. Han heter for Ludvig. For han ligner litt på Ludvig fra Flåklypa. Du ser han er litt sånn trøtt og ja. De her er jo aktive, vet du. Der tisser vi. Ja, det er helt greit. Det er derfor det lukter litt her. Ja, hvis i hellen her nå så går mor full av måk, kanskje. Det kan hende, ja. Her er lille jerv. Å, så fin jerv. Ja, se dette her, ja. Wow. Og så har du en her da. Han har ikke helt fått noe navn ennå. Ja, se på du, ja. Så har du ei jente da. Oi, sann, det er mor og forsvarer igjen. Det var hun som kom først da, så hun heter for Lykke. For det blir jo litt som dine egne barn nå. Jeg er mer redd for hundene mine enn hva jeg har jo 2 unger. Du som er har voksen. det? Ja, som er voksen. Sikkert på din alder. Nei, jeg er mer redd for hundene enn hva jeg er for dem. Ja, for du har faktisk 2 menneskelige barn, ja. Hva tenker de at en far driver og er ute her, da? Hadde dem jo selv, vet du. Jeg var enslig forsørger. Så dem er jeg vil påstå at kanskje det er 2 ungene i Norge som har vært mest på tur. De har jo hørt om det prosjektet her hele livet. Når jeg dro på tur, så tror jeg de syntes det var veldig naturlig. Men er de ofte her og sover tett med deg? Nei, egentlig ikke. Det går jo veldig masse i det her, ja. Jeg tør nok påstå det at jeg er den personen i Norge som har spist mest real turmat. Vi kom ikke opp hit for å møte en fyr som har bodd ute i 6 år uten å ha med noe som helst. Så jeg har jo med en pose med en liten goodiebag. Det var det her du bedde om. Ja, her er luksus. Ja, for du var ikke fremmed for å åpne den med en gang heller, nei? Nei. Ja, var det bra valg av øl? Ja, bra valg av øl. Nå er det lenge siden. Det er 6 uker siden sist. Oi, jeg føler at de opplever lykke igjennom å bare se på du nå. Det er noe som folk i sivilisasjonen mangler i dag. Det er ingen som er ordentlig sulten. Hvis jeg for eksempel henger med en kompis, og han ikke har spist frokost klokka 9 på morgenen, så han er på å svime av. Det er bare tull og vas. Ja, nei, jeg spiser jo omtrent ikke frokost. Nå når jeg har hatt lite mat, så gjør jeg det. Fordi du blir så lav på energi. Men ellers så spiser ikke jeg før klokka er sånn 1, 2, 3 på dagen. Nei. Så spiser jeg ofte bare 2 ganger. Jeg bare følte at kanskje det er en stund siden du har fått spist noe ordentlig egg. Det er jo 6 uker siden. Egg er veldig viktig. Egg er veldig god proteinkilde. For at jeg tenker på det med den turmaten din, at det må jo gjøre vondt i posen til slutt, i magen. Jeg er så vant til så det går bra. Det som skjer i og med at det er ultraprosessert mat, det er at du blir veldig sånn slapp i kroppen, og så blir det litt sånn ullen i hodet, som jeg kaller det. Du blir liksom ikke sånn ordentlig fit for fight. Pølsebrød? Ja. Og da følger jeg det jo nødvendigvis og med... Jeg regner med det med noen pølser. Glemte vi av de pølsene? Vi har glemt å ta med pølsene, ass. Men pølsebrødene, dem sier jeg ja takk til. Fordelen med pølsebrød like hamburgerbrød på tur. De holder seg jævla godt. Jeg har veldig lyst til at du skal få oppleve det her. Jeg drakk jo litt energidrikk. Energidrikk, ja. Hva er dette for noe? For dette har ikke jeg drukket på 6 år. Åja, ja, det er rett for skjøggen her, ja. Altså, herren var ikke så dum. Ok. Blandevann. Verdens beste energidrikk, det er faktisk Coca-Cola. Det gikk av. Herren var god, han. Jeg tenker jo at Smash, du kjenner jo til det, du sikkert. Det er ikke sjokolade, nei. Jeg har ikke spist så mye sjokolade. Det blir jo fort ketchup og brød, da. Jeg er ganske sikker på at min kjære far har med litt, da. Ja, nå skal vi få vite hvordan du, utenom å jakte og fiske, hvordan du får proviant. For da har vi fått far her. Det var en viktig ting som alltid skal være med. Vi har en fast tradisjon, da. Den herren her. Ja. Strimi. Strimi, ja. Satrevi. Ja, det er egentlig sant, vi har strimi. Men som jeg sier, det er etter episoden med Lars Monsen, han bodøværingen som var litt bedugget, og som Lars Monsen fikk servert strimi, da. Det er sånn du får hår på brøstet, vet du. Da har jeg vært med å ta med et første bål her. Det er bra, det. Foreløpig så er det brent litt dårlig, ja. Ja, du er ikke fornøyd, nei? Mer fornøyd med ølen enn bålet, ja. Ja, jeg regner med det. Jeg regner med det, altså. Jeg er i hvert fall drithappy, og nå er bålansvaret fremover. Bare holde det gående. Mellom oss, forbanna kaldt. Så nå har faren til Bengt Are ankommet leir, og det er fordi at når han ikke jakter eller fisker selv, så får du altså proviant fra en far. Ja. Og vi skal nå få være med ned og se hvordan den prosessen fungerer. Vi kom oss til bilen, hvor faren til Bengt Are tydeligvis har kommet med masse proviant. Det ble et lov til at de må bære en 65 pluss kilo sekk. Ja,
Du er veldig takknemlig da for faren min som kommer opp hit og leverer varene. Det gjør jo at jeg slipper på butikken. Og uten dem så har jo jeg måttet ned på en lokalbutikk, sånn som dere i Hattfjelldal i dag, ikke sant? Siste gangen jeg var på butikk var i desember 2019. Altså, nå har de sånne roboter som svever rundt Ja. Jeg skal ikke på butikk. Hva tror du faren din tenker da, om at du driver og roker rundt i naturen? Begge to var veldig skeptiske når jeg dro da. Jeg sa jo opp en fast jobb. Har jo egentlig ikke hatt noe særlig inntekt siden. Men så de nok det at jeg trivdes, og at jeg hadde det bra da. Og da tødde de opp sjø. Så de var veldig tidlig inne i prosjektet og begynte å hjelpe meg da. Jeg har nok vært på tur selv om jeg måtte ha gjort alt selv. Du frister aldri litt en gang? Nei. Ned i sentrum, ta sånn øl? Nei. Det gjør ikke. Jeg har kommet til å grue meg hver gang. Skøtte i fjor. Her henger jeg bare i 3, og så skjærer jeg det jeg trenger hver dag. Så her har jeg mat i 2 uker cirka, så har jeg kjøtt. Sitter og koser deg du også. Knekkebrød, Ja. ostepopper. Bacon crisp og en nacho-chips. Ja, den der er fin. Det må til det. Amundsen vodka. Vodka er jo regnet som legemiddel, vet du, i store deler av verden. Så jeg har en titaniumflaske i leiren som jeg bruker å ha vodka på. Vodka eller Strimi da. Høres ut som en god unnskyldning. Ja. Hvor tung er sekken nå? Par og 40 kilo, tipper jeg. Nå skal jeg lære du et triks. Ja. Vi kan ikke få på den her selv, tenker du? Ja, nei, nå er jeg spent. Bare se her. Jeg bare legger for mye på sekken. Så jeg har nesten samme trikset, men sånn har jeg aldri gjort. Så er det da. Nå er jeg spent. Ja, det er nesten samme. Og så er det liten skåt bare. Og der er vi i gang. Du må ha på hoftebeltet og legge seg bestandig. Så da bare begynner å bevege seg opp mot campen. Jeg tok det, ja. Jeg tok det. Tidenes fremoverlente holdning. Og det var sjukt imponerende å tenke på at Bengt Ari er til selv. Og han nevnte at han brukte å klare det på rundt 4 turer opp og ned. Begynte å komme på et par bakker nå. Jævla vondt i ryggen. Tar på det her, altså. Han er ikke lett for seg selv, han Bengt Ari. Minner meg på at jeg aldri skal bære sekken. Pause nummer 5 her nå. Det må til. Ser endelig campen. Endelig. Bokstavelig talt 100 kilo for skuldrene mine. Men hvis dere tror det er islett, så har vi en jækla treg kar bak her. Det går tregt bak der. Det går veldig tregt. Jeg kunne jo ikke gå fra ungdommen, vet du. Nei. Vi skal ta oss kvelden. Du har allerede dratt frem sjokoplater, har du nå? Ja, nå tok jeg frem sjokoladeplata før ølen. Da har jeg... Bare så folk skjønner der ute. Det jeg bærte på nå. 45 kilo. Vi Ja. veier 60 kilo. Det er ganske tungt. Hva er det du savner mest fra det vanlige liv? Er det sjokolade, liksom, eller er det... Nei, jeg savner egentlig ingenting. Det er klart, det hender når det er lite mat da. Da har det vært godt med en pizza, det skal jeg ikke. Men ellers så nei, jeg gjør ikke det. Du vet, jeg har levd et liv, altså jeg var jo veldig aktiv på konsertfronten. Vært på mye festivaler og konserter og suttet mye på kafé. Men det livet er over, og den fine tida der, den får ikke jeg igjen uansett. Nå er det tid for noe nytt. Da er det å leve ut. Hva fyller du hverdagen med? Ser du på en YouTube-video i ny og ne? Ja. Du gjør det, ja? Ja. Leser du bøker? Hva gjør man på en måte til natur? Skriv turdagbok, bette flua om vinteren. La kvesse jo mye kniver, pusse kniver, vedlikeholde utstyr. Følger du med på for eksempel influensere som Oskar Vestlien? Har du peiling på hvem det er? Nei. Isabelle Rad? Influensere, det er det største lavmål i sivilisasjon. Det er folk som kan absolutt ingenting om ingenting, og som tror de kan noe om alt. For eksempel influensere som skal drive på med friluftsliv. Tenk det da. Det er veldig få friluftsinfluensere som er gode på friluftsliv. De er gode på å formidle. De kan sette seg ned og lære deg å fyre et bål, men jeg synes ikke de er gode på å formidle naturopplevelser. Nei, nå er det på tide å komme seg rundt bålet, tenker jeg. Ja. Da begynner dagen, Bengt Ari, å gå mot sin ende. Og da har jeg et par spørsmål til deg som jeg har vært litt redd for å stille. For du er jo her alene. Føler du noen gang på ensomhet av å være ute i naturen? Jeg gjør ikke det, nei. Du må huske på at jeg er 53 år da. Jeg har levd et ganske langt liv så langt, med både kjærester og unger. For meg så er det, jeg trenger ikke mer enn et bål, så føler jeg ikke meg ensom lenger. Er det sant? Og så har jeg jo hundene, ikke sant? Og sånn som jeg som bor sammen med dem hele tiden, nå sover jeg sammen med 11 husker i teltet, så blir det aldri kjedelig. Det begrenser kanskje hvor lenge du gidder å ha sånne som er på besøk her. Uansett om det er en pappa eller Sissel eller hvem det er som kommer, så bruker jeg å si det at det er veldig godt når dere kommer, og så er det godt når dere drar også. Det er jo en del farlige ting som skjer i naturen. Og det var en opplevelse som du hadde, som satt litt spor i meg i hvert fall. I 2017, oktober 2017, på en høsttur i de trønderske skoger, så overnatta vi i 2 flotte gapauker fra Statskog. Og vi fyret bål, la oss til å sove, og våkna opp om natta av at begge de gapaukene som vi lå i sto i brann. Og
jeg klarte å redde alle hundene mine, bortsett fra en Strid. Han brant rett og slett i hjel. Han skrek i 10 sekunder før han døde. Og du har kommet ut med ganske heftige skader da? Alle hundene mine er jo bånd hele tida, det må vi jo si. Det er jo grunnen til det her. Men han Kaos ble kjemperedd og krøp innerst i den ene store gapahauken. Da var det egentlig min dykkererfaringa mi som redda han Kaos. For det var flammer og røyk, jeg så ikke en Kaos. Så jeg hyperventilerte, sånn som jeg hadde lært meg, sånn at jeg fikk metta blodet mitt med oksygen. Og så holdt jeg pusten og lukka øynene. Og så fant jeg en Kaos i hjørnet på gapahauken og fikk en løs. Heldigvis så gikk det bra da jeg fikk skrudd opp skrukarabinen og vi kom oss ut. Men jeg fikk andregradsforbrenning i trynet av det. Og det som redda meg den gangen sånn brannskademessig, det var at jeg var vant til å sove i ullundertøy. For ulla er flammehemmende. Dagens samfunn scroller på telefonen som aldri før. Ja. Har vi et tips å gi dem? Jeg scroller jo for mye på telefonen når det er dekning. Så det skyvtrikset der, det er jo rett og slett finne områder i naturen der det ikke er dekning. Det å nyte naturen i dag, det er egentlig veldig enkelt i Norge, for vi har så mye natur. Du skal få lov til å kose deg videre i naturen. Og dere sivilister skal ned. Ja. Som jeg sier til alle, jeg synes det er jævla unødvendig å dra tilbake til sivilisasjon. Jeg har en by å rekke. Jeg skal tilbake til Oslo i natt, så det er bare å begynne å kjøre for min del. Her har vært en kjempetrivelig dag da. Det er jo et kick for meg at jeg får besøk av sånne som dere da. Det skal jeg jo ærlig innrømme. Det var en ære å møte deg. Ja. Og veldig hyggelig. Og stor respekt til det du har fått til her. Jeg må tilbake på kontoret foran PC-en. Lykke til med det. Ja, takk.